Nå nyter Berlevåg sin skjønnhetssøvn etter gjestebudet hos Babette. Mens kandelabrene brenner ned på et festbord ingen før har sett. Nå sover Berlevåg og drømmer om skjønnhet fløyet fra Paris. En kulinarisk himmel høyt mot nord med smak av paradis. Nå holder general herr Løvenhjelm med Martins forsagte hånd i sin og sverger trofasthet til evig tid bak slør av urtesaus og vin. Og gamle brødre som var fiender kan glemme alt og finne fred. Det stråler kjærlighet fra festmenyen på Babettes Café Anglais. Der seiler gamle skipper Halvorsen og enke madam fru Oppegård i samme kyss og under samme seil som den gang i livets glade vår. Fra glass og ramme smiler prosten, den strenge høvding og asket. Han fryder sveva denne advær gir hans lille med. Det snør i Berlevåg av engledun der de siste gjestene går hjem. De undres, er det sannhet eller drøm Babette har tryllet frem i dem. Og som en hildring gjennom snø står Karen Blixens tandre kropp. Hun smiler ned et slengkyss før Babette går inn og vasker opp.